Lukas 4:4. Og i Jesu navne skal jeg si at her stendur rett i textus receptus, men i alexandriskum perversionen manglar helten av versen. En affär. Lukas 4:4 ut ur Jesu egna munne. Jesus stora citera. Han citerar ikke bara brotpastar, men det er ikke Satan. Og tar som vilja endurgeva Guds år, men arbeida for Satan, tar endurgeva bara brotpastar. Lukas 4:4. And Jesus answered him, saying, It is written that man shall not live by bread alone, but by every word of God. Hatt det som stand her, du han citerar Deuteronomion 8:3. Gamla danska. Og Jesus svarade og sagde til ham, der skrevet, mennesket lever ikke alene av brød, men av hvert Guds ord. Hvert Guds ord. Det har vi og det skal jeg hava. Luther. Und Jesus antwortete und sprach zu ihm, es steht geschrieben, der Mensch lebt nicht allein vom Brot, sondern von einigen jeglichen Wort Gottes. Hver en øyneste ord Guds. Einigen jeglichen Wort Gottes. Den dratt du her. Sjálvande. Guðbrandur Þorláksson. Her versene ikke oppdalt. Versene kommer ikke for en, eller versnummereringen kommer ikke for en stått at han har. Hygg, Jesus svarade og sagde til hans, skrivad það, madren lever eigi av brøyði einu, heldur av sérkverju Guds orði, heldur av hverjen øynasta Guds orði. Så han hevda han hevda rætt. Hva sier som hese klottan her? Her stendur, og Jesus sværa i hånden, skriva stendur, menneskjan lever ikke av brei i øyna. Ikke av brei i øyna, hverjen liv av så av? Ikke av brei i øyna, hverjen liv av så av? Hva er det viktig? Hva er det svære? Ja, svære er utlete. Svære stendur ikke her. Så det er hesen klotten og lignaren, Satans lignaren her, Victor Danielsen. Jesus sværa i hånden, skriva menneskjan lever ikke best av breie. Satans lign. Det er det altså. Det er lett ikke hva du helter. Jeg forteller deg at det er det. Hesen Satans lignaren her. Jesus sværa i Bibelen stendur. Det sier han slett ikke. Han sier skriva stendur. Ja, menneskjan lever ikke bare av breie. Hatta verset. La meg lese det først i første King James, og Arne først snakka vi her. Første King James. Jesus sværa i hånden, siande, skriva stendur, at mævur skal ikke liva av brei i øyna, men av hverjon åre Guds. Hatta verset her stendur trutja fyrir i Bibelen. Og i Deuteronomion til 5. Mosebok 8:3, og i Matteus 4:4, her sama frasøknen stendur, her Jesus vil frostar av djevelen i øyemarsjene, og Lukas 4:4. Vi prøver plussa til opp. 8 + 4 er 12, + 4 er 16.
3 plus 4 er 6, og 6 plus 4 er 11. Hetta verset her, som hever vi Guds år å gjøre, her Jesus vil frøsta av Satan Guds år, og han sier hva Guds år og hva vi livet av. Det stender rett, og stender fullt, og rett endurgive. Og i Lukas 4:4, men bare i King James, og ta med Bibelen som Lukas som King James. Og et navn til King James Bibelen AV 1611. AV stender for authorized version, til at hun var autoriseret. Og her så vi 1611. 1611. Satan sa rønt med Jesus i Guds år. Herre Jesus sværa i atter vi Guds året til rettgiv her, og vi sier hver ui til hver ui til stendur rett. Det er ikke rett endurgiv ui til den alexandriske bibelen. Tar endurgiv det slett ikke. Men King James endurgiv det rett, og det handret vi ødel versen ui altså. Og det Guds år 1611. Det her det finnes rett. Og i bøgen som er 1611. Tan salmeren av ødelen Davids salmon, og tan kapitlen som er langst i Bibelene, og tan kapitlen i Bibelene, han er forresten midt i Bibelene. Mittaste kapittel i Bibelen er salmer 118. Point at han, vi så inn av honom, kommer salmer 119, og han langste kapittel i Bibelen, han er 176 vers. Og han fast allur vi prøysa gode for hans år, hvordan godt det er, hvordan det luvgar han, hvordan det minner han og alt hans lyfter, det som han øyer, hvordan gode luvgar han etter sunnen året, luvgar min og atter etter sunnen året, han prøysa Guds året, atter og atter og atter. Det er 176 vers. Og det er det som prøyser Guds året, og det er Guds året vi tås om. Hentan bøgen her Guds år. Skal vi vise der da? Heter altså for de som har eier til å suttja. Det er fullt av folk som tar ruiner og vi heter som har blekka perle for svoin. Du svoin, så tog det. Men her er en perla, og heter min perla. Og jeg lærte henne ångande fra meg. Salm 119, 176 vers. 176, 16 opp og 176 er 11 ferir. Tan bøgen som Guds opphevige år som vi kunne fylja og elska og som god luvgar okkon etter nå i endatøyene, det er ikke grikst og hebraist. Det er en bøg som fullkomliga samla og funnpussa og fullkomliga tøyt som god kjennest vi, som god hever givet. Det han gjever sitt år alt vi uiblåstre. Öll skrift given vi uiblåstre av gode. Og skriften var ikke bare opprunna handlidene. Det stender ikke at opprunna handlidene var given vi uiblåstre av gode. Nei, öll skrift, all scripture is given, og nutøy. By inspiration of God. Så det at rette skriften, det at de rette årene, og det rett gjørst, og det sett i versk av gode, har god gjørst det. Så har god brukt omkring manager, eller menn. Så Guds ande ute, og han blæser sitt liv ute. Og i blåst mest god for anda sitt liv ute. Sin anda. Guds ande bor ute. Tan bøgen tan bøgen som øyder 1611. Hun øyder av 1611. Holy Bible, AV authorized version, 1611, til ta kommet ut. Hvordan er det tøkt å gjøre seg bøgene? Jeg tar byrja i 1604, og tar litt i 1611. Jeg tar tøkt om 6 år. Det er Guds bøgene her. Så varst du da, gjør så vel.